Vet du hva har skjedd nå? Ja, nå datan klikket. Ja. Ja, for nå det rar lyd her. Den i orden. Det var høyt. Men det bare støy. Det var kanskje bare overdrive, ja. Ja, det den støyen, ja. Nå tar du svaret litt, da. Men det virket et lite øyeblikk der. Jeg gjorde det. Det virker ikke nå, i hvert fall. Nei. Ja, hva var det du gjorde litt da? Nå tar vi opp litt. Sånn, ja. Der var fin lyd. Oi, så går den bare tilbake igjen der. Og da høres det sånn ut. Ja, den må du nesten få med den lyden, for det tror jeg ikke noen har hørt den. Det høres ut som en opptak, men låter med et forvrengt mikrofon, og noen som står og slår etter fletta. Eller slår inn i en sånn ståletønne. Hva tror jeg det skal funke? Martin! Nå funker det. Da har jeg satt på... Det er typisk sånn nymotens tullball. Ja. Når vi ikke kan se lyden engang. Ja, det kan man. Nå virker han, nå fikk vi den til å virke. Reset to sånne gamle innstillinger. Ja. For det her er jeg tydeligvis drivlig og prøvd masse og glemt det. Ja. Og så gjelder det jo da å ta på ASIO igjen, for ASIO kicks ass, og det tror jeg alle dere der ute er enige i. Det funket i noen og minutter. Stemningen er helt på bånd. Det er så trist her at det er helt håpløst. Men sola skinner litt nå da. Det hjelper ikke det inne i hula her. Nei. Ja, men da prøver vi et take. Er du klare? Symbolen er stille. Takk. 1, 2, 3, 4 Du har bass da. Ja, Martin vil gjerne ha bass også. Ja. Mm. Men meg trenger du ikke på de låtene her, tror jeg. Nei. For jeg liker det å bare sitte og se Olm sport på deg. Ja, men ja. Tror du jeg vil ha bass? Nei. Ja, det heter jo Berg. Bergdalen er jo fra tidlig romertid, stort sett. Jaha. 200-300-tallet. Jaha. Se på liksom at, hvordan det ligger da, så har du oversikt. Det var viktig i gamle der. Så for 1700 år siden, for at du da... Det var finere,
Det var høyt, du kunne se det, men det var lettere å forklare seg. Ja, du mener at du bodde her på tre. Ja, men også under... Det kan du banke på. Det er plassen sin, liksom. Ja, sånn sett. Du har jævlig god oversikt. Og berg, det så gammel. Berg og hva faen heter det? Dalbane. Du spiller jo trommer, du. Og tar jo trommestikker med. Vent da, nå skjer det nå. Nå kommer han. Det gjør han ikke. Vi gjør innledende opptak. Innledende teknisk med døden stemning opptak. Filmer du nå? Ja. Du skal alltid filme, altså. Ja. Filmer når jeg våkner. Filmer når jeg er på dopp. Dette skjer. Det her, nå skal det bli majstemning. Nå kommer sørinlukta. Gjør den. Sett deg juletre. Sørin, altså. Og Martin må få en egen, for han som gjelder. Nå har Kristian nettopp fått høre trommelyden. Er ikke det skarpen? Litt sånn... Litt hva? Litt... Fup! Ja, hva vil du ha? Klass? Nei, ikke klass. Flatt? Nei, ja. Fitt? Nei. Fludd? Nei. Det, jeg sier andre skala. Jeg vil ha smekk. Natt! Hør en gang til. Nei, uten... Husk på at han kan stille opp og ned på den. Ja, ok. På over- og undersyn. Kanskje han vil ha litt mer undersyn, andre. Ja, ok. Jeg skjønner. Og det er ikke gjort noe EQ-messig eller kompressor eller noe, nei. Kun preampene. Med litt overdrive. Ja, det var faktisk ikke så ille. Den høres jo helt annerledes ut i disse enn den gjør i rommet, og det er jo bra. Her har vi kun overledene, for eksempel. Det var tynn, fin settertalslyd med bare overledene. Men de skinner på de tammene. Likte du ikke tammene? Nei, hva skulle jeg si? Altså, jeg hørte sammen med noe annet, men jo, jeg likte det. Altså, synes du de synger for mye, eller? Ja. Ja? De har for mye opera-karakter. Ok. Ja, det er jo ikke sånn 70-tals bøttetammer, det er jo ikke det. Det er jo 70-tals store kegger.